Du fikk jo kaste hver gang, men vi måtte kaste andre gang. Nei, jeg er best å ha samarbeid. Best å ha samarbeid? Ja. Hvorfor det? Det er gøy. Ja. Jeg er helt enig. Det er helt sant, det. Det er mye morsomere når man gjør ting sammen. Ja. Å tenke seg at det er en person der som kanskje kan hjelpe dem litt med det de trenger hjelp med. Er du helt ny i Norge, trenger du å lære litt om Norge? Og liksom hvordan du ter deg i en svømmehall og på en kino og litt sånn. Har du vært lenge i Norge, er det kanskje andre sånn spilleregler du trenger å jobbe med. Men du får gjort det sammen med en person som er der for deg den tiden dere er sammen. Og som er der fordi de liker å være sammen med deg. Og det er kjempeviktig. For å møte utfordringer i integreringsarbeid for barn med minoritetsbakgrunn og for å styrke studenters kultursensitivitet, startet Sverige og senere 6 andre EU-land opp med mentorprosjektet Nattegalen tidlig 90-årene. I Nattegalprosjektet møter sosionom- og barnevernpedagogstudenter barn mellom 8-12 år med minoritetsbakgrunn til ukentlige møter gjennom skoleåret. Det var først etter at høyskolen i Malmö, som hadde benyttet modellen i ca. 15 år, kom i kontakt med Barne- og likestillingsdepartementet, at ordningen ble utført som et 3-årig prøveprosjekt her i Norge fra 2008. Hvem er det som finner på ting? Er det, får du lov til å være med og bestemme? Ja, men det er han som kan masse, da. Ja. Så der lærer du hva som finnes? Jeg tror jo at så det generelt er veldig viktig at de som skal jobbe med mennesker, og ikke minst med barn, har mye erfaring fra praksisfeltet. Og at de har fått mulighet til å reflektere underveis, og at de har lært seg også hvordan man skal snakke med unger og møte dem på barnas egne premisser, og ikke bare som en overordnet kontroll- eller maktperson. Det tror jeg kan bidra til at vi blir et bedre samfunn generelt, og at velferdstjenesten også blir bedre. Gode erfaringer fra utlandet førte til at 8 norske høyskoler og universiteter valgte å delta i dette mentorprosjektet, som har til overordnet mål å skape gode betingelser for oppvekst ved å vektlegge betydningen av gjensidig læring mellom student og barn gjennom felles aktivitet og opplevelser. For å imøtekomme disse behovene utformet Barne- og likestillingsdepartementet i 2008 2 målsetninger for Nattegalen. Styrke kultursensitiviteten i barnevernet ved at studenter ved barnevern og sosialfagutdanning får bedre kunnskap om barn, unge og familier med minoritetsbakgrunn. Og bidra til at flere barn og unge med minoritetsbakgrunn fullfører videregående opplæring og fortsetter i høyere utdanning. Vi kjører en kamp, da. Vi kan kjøre så fort at vi sitter og kjører. Ja, vi sier! Lån! Vi må se hvert! Lån! Ferdig! Gå! Kom igjen! Kom igjen! Å, herregud! Å, nei! Den norske regjeringen er opptatt av kompetansen innen velferdsyrkene, og i Stortingsmelding 13, hvor Nattegalen nevnes som et forskningsprosjekt, legges nettopp vekt på samspillet mellom erfarings- og forskningsbasert kunnskap. Det har vært veldig givende å være mentor for mentorbarn jeg hadde, da. Det har det absolutt. Det som har vært bra har vært det å koble teori mot det praktiske, da, for det får man gjort på skolen i like stor grad, og det å også knytte bånd og et trygg relasjon, da. Til et annet barn. Det har også vært veldig interessant. Han er sint. Er han sint? Skal jeg ta først? Ja. Hei, gutt, ikke være sint. Det gir en veldig sånn mulighet til nær kontakt. Når studentene våre er i praksis på kontorer, så er det ikke alltid de får denne nære kontakten. Da blir de noen ganger litt mer observatører. Men i dette så er de alene med barnet og må handle og ta ansvar og gå inn i konkrete situasjoner. Vi holdt jo på, altså 2,5 år, holdt vi på, nesten 3.
Og hovedfunnet illustreres veldig godt av titlen på den rapporten vi har laget, fordi hovedtitlen på den er gjensidig trivsel, glede og læring. Og det er på en måte budskapet fra den evalueringen vi har gjennomført. Og det første er jo at alle de som vi har spurt, vi har jo spurt mange, vi har hatt spørreskjemaer til barn, vi har snakket med mentorer, vi har snakket med kontaktlærere, vi har snakket med koordinatorer og andre. Og alle de som har ment noe om nattergalen, de synes at det er bra, de har uttalt seg positivt om den, og det er jo kjempeordentlig. Så er det veldig tydelige resultater på at mentorer og mentorbarn, de liker å være sammen. De trives med samværende seg imellom, og det er jo en viktig målsetting med ordningen. Så er det også tydelig at aktivitetene som de har holdt på med, som er mange forskjellige, dels i grupper, dels hver for seg, de har vært på kino, de har vært i svømmehaller, de har vært på turer, de har vært på det her og der. Det er en viktig og selvstendig del av perioden for barna. Det synes de også er veldig ålreit. Barna opplever også høy grad av medbestemmelse. De får være med på å bestemme hva de skal gjøre, og det synes de er ålreit. Og så har man det siste som ikke alle barna er like opptatt av, men at samværende gir en mulighet til at man kan ha det rolig sammen, at man kan ha det litt fredelig, at man kan bare være sammen med noen, og at man kan ha det fortrolig og godt sammen. Du kan se på her. Her har jeg laget alle bildene. Å, fra museet på Bygdøy. Departementet håper jo at noen flere av dem kan skjønne at det er veldig ordentlig å få seg en utdanning. Og i så fall er jo det veldig bra, så hvis skoleprestasjonen blir bedre, hvis de har glede av voksne rollemodeller med utdanning, så kanskje inspirerer det dem. Og det sier du jo fra Sverige da, at det begynner å komme unger tilbake som har vært mentorbarn og som sier hei, her er jeg og nå har jeg begynt der og der og sånn. Det kan vi jo ikke si enda for disse her. Altså vi synes det er en ordning som fungerer godt. Og det ser vi også på at det er veldig lavt frafall fra ordningen. Vi hadde spørreskjema til dem i 2010 og 11. Og 93% i 2010 og 96% i 2011 hadde lært noe de ville ta med seg inn i fremtidig arbeid med barn og unge. Og det ene de snakket om var kulturkunnskap. Ja, yeah, roasted coffee. Yeah. Det er opphavet, det er originalen, ikke sant? Ja, originalen. Rett fra Etiopien, egentlig. Og det andre, som jeg tror kanskje var enda viktigere for dem, det var dette her med kommunikasjon og utvikling og relasjoner til barn og unge. Så de hadde lært noe om hvordan relatere seg til barn og hvordan kommunisere med barn. Og det kan de selvfølgelig ta med seg, selv om det ikke er barn med innvandrerbakgrunn de skal være sammen med. De har lært noe generelt om det å være sammen med barn. Du synes ikke det er skummelt å snakke med jenter, da? Hei! Synes du ikke? Oi, nei, da må du lære meg hvordan man snakker med jenter, for det synes jeg er skummelt. Ja, skal dere bo sammen, du og Martine, da? Det, vi skal det, men jeg synes det er skummelt for deg. Hvorfor? Den har overnatta hos deg. Ja, det har jo. Vi var stort sett under 25 mestparten av dem. Og to av 149 sier at dette er vokst veldig ordentlig. Det får vi leve med, tenker jeg. Det skal veldig godt gjøres å liksom få full utdeling. Så, det, nei, så alt i alt, dette var veldig godt. Bahar, for eksempel, hun har gjort veldig god innsats. Det er en del av nettverk, ikke sant? Ja. Ja. Det handler om at de skal få det bra når de er her, så de skal tørre å åpne seg opp og tørre å utvikle seg. Og hvis mentorordningen kan liksom hjelpe dem til å blomstre litt, tenker jeg at det er bra. Og så opplever barna at de får en venn som kan hjelpe dem å ta dem med og oppleve nye ting. Gi dem inspirasjon og ny kunnskap, og at de klarer seg litt bedre på skolen og får det litt bedre med seg selv, og det er veldig bra. For det inntrykket vi har er jo at koordinatoren har vært veldig tilgjengelig, sånn på Facebook og mail, og sånn at mentorene kan spørre hvis det er noen ting. Sånn at det er en ramme rundt, du sendes ikke bare ut i den åpne verden for å gjøre dette som best du kan, men du gjør det med strukturert oppfølging, og det er jo et av suksesskriteriene for sånn ordning, er jo nettopp den strukturerte oppfølgingen. Og så tror jeg jo at det er kjempeviktig at disse barna får muligheten til å oppleve mestring og lek, at det er en drivkraft for å lære mer. Jeg tror ikke nødvendigvis at bare det å sette dem pal på skolebenken er det som skal til for at de skal komme seg gjennom skolegangen og få seg videregående kompetanse, som er målet også.